Norsk flyktningepolitikk I krise. Strømmen av nye asylsøkere sprenger tidligere rekorder. På Svinesund slår politiet spaneralarm. Nok en busslast med asylsøkere på vei over grensen. Brennpunkt møtte en albansk familie, en enslig mor med tre barn, på vei inn I Norge. Moren Nafiji Haluni. Datteren Lonida Kubai. Datteren Doralda Kubai. Og sønnen Doraldo. En asylsøker en person som på egen hånd og uanmeldt kommer til Norge og ber om beskyttelse og anerkjennelse som flyktning. De fleste på søk etter arbeid og et bedre liv. Dette en rasert ungdomsklubb. Og her ligger også asylmottaket. Men vi mener at vi har sett at vi har brutt en trend som vi så an at ville bli et veldig, altså vi ville sette en rekord I år. Fortsatt det veldig, veldig mange som kommer. Men vi forsøker altså å få til at færre skal komme til Norge. Men hvordan kan du da si at du bryter en trend? Trenden har jo vist at det motsatt har skjedd, nemlig at det har doblet seg på denne tiden. Ja, det spørs om hva du tar som utgangspunkt. Og vi har sagt at vi må gjøre noe for å få flere til å reise frivillig. Og da har vi brukt ett straffetiltak, nemlig å si at når utreisedatoen din klar, så skal du oppleve en forskjell I hverdagen din. Det betyr at du ikke får lommepenger lenger. Altså, du får bare penger til mat, men de får ikke startpakke lenger. Det betyr at de må klare seg med mindre enn det som var tidligere. Før fikk de nye klær alle sammen for å klare seg I Norge og en del sånne ting. Altså, vi skal behandle det humanitært og individuelt, men det vil man altså da I UDI vurdere. Vi skal ikke ha hverken mennesker som fryser ihjel eller på andre måter ha det vondt når de I Norge. Men vi måtte ha ned terskelen på hva folk fikk når de kom hit. Trolig vil det komme rundt 18 000 asylsøkere til Norge I 2002. Noe som vil koste den norske stat kroner 300 millioner per måned, eller 9 millioner per dag. Ifølge politiets straffesakregister 808 personer uten personnummer anmeldt hver måned I 2002. Det grunn til å anta at minst 50% av de som oppholder seg ulovlig ikke blir tatt. Det vil da oppholde seg minst 20 000 mennesker I Norge som politi og innvandringsmyndigheter ikke kjenner til. Hvordan skaffer de seg penger til å bo og gå og leve? Okay, could you go to the blue door? I would like to have a look through your bag. Do you have passport? Passport, no. ID papers?
dokument. Tablett. Okay. Can you see your pockets? That's all? Okay. Hører du meg? Veldig godt. Kan du spørre ham hvilket land han kommer fra? Откуда вы? Белоруссия. Hviterussland. Fra Hviterussland. Han har vært 6 år I militærakademien, og så har han arbeidet 7 år I skatteinspeksjon. Hvor passet hans? Passport остался дома. Hjemme. Har han Schengen-visum? Нет. На фуре. Грузовик большой. 24. April så reiste han I lastebil. Hvor mye har han betalt for reisa? $2,000. $2,000. Han betalte penger til en mellommann, så da satt han I kontakt med sjåføren som han ikke kjente. Hvordan kom han I kontakt med mellommannen? Han arbeider også I politiet. Hva årsaken til at han forlot Hviterussland? Altså, han oppdaget at borgmesteren tok penger fra firmaet, og så prøvde han å si det til sjefen sin, og så begynte det trusler mot han og familien. Mener at han ble drapstruet? Bajus. Ja, han redd. Det jo helt på det rene at kapasiteten vår for dårlig, for den jo ikke beregnet for det store antall asylsøkere som har kommet de siste årene. Det vi baserer våre analyser på nå fremover et jevnt høyt tall på ankomster, og det vil si at vi I fremtiden må dimensjonere våre styrker på et helt annet og høyere nivå enn det vi har I dag. Så det forvente en økning? Ja, vi legger det I hvert fall opp til det, og hvis trenden holder seg, noe som alle prognoser tilsier, så må det komme en økning. Asylsøkere betaler 5000 kroner om måneden for å bo på 18,5 kvadratmeter sammen med 2-3 andre. Mange av de som kommer med visum reiser ikke tilbake når visumtiden gått ut. 6 måneder. Gyldig 6 måneder, ja. Ja, kanskje. Han sier også den gangen vi kom til Norge for å søke asyl, var det nettopp fordi vi var på en måte trakassert I hjemlandet vårt, men akkurat var det utenlandsferie, altså på ferie. Vi har da også returbilletter, og vi kommer til å reise tilbake. Alle tre tidligere asylsøkere. Den ene har søkt 2 ganger, bortvist 2 ganger, og de 2 andre bortvist 1 gang. Det det ene. Det andre da, de har vært, de blir uttransportert 7. februar I år. Med andre ord, de må være minst 6 måneder hjemme I Kroatia for å bygge seg opp ny visumtid for å få komme til Norge. Det politimannen har jo da heller ikke sagt at det forbudt å komme til Norge som turist. Det greit. Altså, dette et kroatisk pass som visumfritt til Norge. Og så må de altså gjøre opp den gjelden de skylder norske stat, og så kan de komme tilbake som vanlige turister. Hva det skylder til den norske staten? De skylder den norske staten penger. Den ene faktisk da sendt ut av Norge 2 ganger tidligere. Her ble det sendt med et chartret fly som koster faktisk 300 000 norske kroner. Det 8-10 politimenn med ned til Sager som skal tilbake. De skal ha overtidsbetalt. Samlet sett, delt på antall personer som har med flyet, det de skylder den norske staten. Faktisk frik, som med ritonnyhetene. Eller de skal tro på et botet av natens flænhet. Kampaner sier, kan vi da se et god kammer to på en kjip, de ene der I kan vi da se ham ut. Noi. Han har handlet sine nye, han har gått også på mutene. Og kan på andre se en gang gravid. Med sart. Hun kan flyge med sin kjipni. Sånn at hun kjipni kan alle mafie, ikke at hun kan... Hun kjøs at hun din kjønne etter I pabab. At hun kan med marmo med sart, på det skjønne temme. Munen mem çun
në Itali si qojnë krejt femnat shqiptare që i marrin, i qojnë në Itali dhe i shesin për prostitucion. Sa të hamë shanë, në gjojnë me gorë. Tanum mottak første stoppested. Her har de mottatt godt over 11 000 asylsøkere, 3300 flere enn på samme tid i fjor. Først skal det fylles ut 7 siders personalopplysninger per asylsøker, og per 31. desember i år antas det å være utfylt rundt 122 000 sider. Po, për dytën herë kam ardhë në Norvegji. Në jam këthy në Norvegji se kam pas shumë probleme. Shumë probleme kam pas. Probleme se unë jam da nga burri, që kjo është një gjë normale, pëse ndahet. Por për vetë, së më thonë, vendin dhe fejen mëslimane që kemi ne atje, së më thonë, me urrën shumë, se më thonë njerës të burit, më urrën njerës të burit shumë, edhe dojshin fëmijit me mi marrë me zërtë. Dojshin fëmijit me mi marrë, një kohë kur fëmija kishin qef më nëjë me mu, s'kishin qef më nëjë me njerës të burit. Edhe për vetë, feja mëslimanit shumë dënën, sa që jem kanë ma kanë ba jetën shumë shumë të padurushme. Shumë jetën pa dërushëm, me të ndrejtët. Hi! Hello! Hello! I'm fine, and you? Yeah, very fine! Do you have any passport? I need to see some document. Hey, I'm going to ask you. I'll be Marcelo's to the coin. Okay, girls, have a nice evening. Take care. Vi setter ut post, observerer stedet, før vi da slår til når vi føler at nå er det klientellet som vi forventer. Og da bare går vi inn. Vi er bak gardinen på det minste vinduet der hvor vinduet er oppe. Vi skal inn i stua igjen. Jeg ser hun lysene nå på kjøkkenet. Hvis det er hun, fortsatt vi går faktisk gjennom den oppe der. Å, kom igjen da. Som klær er sånn hårmessig, så er det nok hun også. Men... 2 stykk. Jeg vet ikke om jeg sitter på det. Jeg regner med at det er over. Men det er litt vanskelig å se det. Og en av henne er mørkkledd, og andre kledd er hvit genser. Kjøp fred, det er som kommer. Jeg rukker ikke om dem, altså. Fra politiet. Nei, ikke noe farlig, ikke noe farlig. Ikke noe farlig. Kan jeg få snakke 5 minutter med deg? Ja, vi skal. Det er hovedet. Takk for meg. Vent litt. Du, kunne vi fått lånt verandaen din? Ja. Vi skal overføre nabolæret. Ja. Får du lov til det? Ja, vær så. Kom inn litt. Kom hit. Nå spør jeg rett ut. Sist så lurte du oss. Er det noe stoff i leiligheten her nå? Nei. Så vi kan... Det er ikke noen ting.